Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi har vært på IKEA. Vi skulle egentlig kjøpe stekeovn, men så kom vi fram til IKEA, og så var det sånn, vops, vi har ikke plass til stekeovnen i bilen. Så da ble det litt annet stæsj i stedet. Ja, for vi gikk jo inn på IKEA likevel. Ja. Vi satt jo tross alt på parkeringsplassen. Det var ikke nødvendig å bare kjøre igjen. Nei, altså, vi hadde jo tross alt kjørt dit. Men så fikk vi en del ting som vi trengte her hjemme, og det er jo greit. Vinn-vinn. Smart ting som man kanskje ikke nødvendigvis trenger, men vil ha. Yes. Som det første vi kjøpte. Bildet ble kjøpt for seg, og så rammet for seg, men vi har på en måte satt inn i hverandre, fordi at vi brukte det i en video i går. Og det er akkurat det vi skal gjøre, bruke det til også. Jeg så det her og syntes det var så utrolig fint, og syntes det hadde vært utrolig kult da, å ha den her bakgrunnen når vi lager matvideoene våre, så hvis vi bare setter den på benken og lener den opp mot overskapet. Bildet kostet 69 kroner, og ramma kostet 59, så jeg syntes ikke det var så gærent. Jeg kjøpte meg en drikkeflaske, den her har jeg hatt lyst på lenge. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke kjøpte meg den forrige gang vi var der. Så jeg kjøpte nå igjen, den kostet 29 kroner. Det er bare en sånn veldig grei drikkeflaske som jeg kan bruke på startkurser og på jobben. Hvis jeg skal ut og gå tur, for eksempel, så er det veldig greit. Pluss at den er såpass stor i truten, som jeg kaller det, at det er plass til at jeg kan for eksempel putte ned noen sitronskiver eller et eller annet for å gi litt smak på vannet da. Så kjøpte vi et litermål, det er jo gjennomsiktig, så det er vanskelig å se. Men det er i hvert fall på 1 liter, og det er av glass. Det er av glass, og jeg har et litt mindre som jeg kjøpte når vi var på IKEA i Kristiansand. Og de her er veldig fine, og veldig stødige liksom, så det jeg trengte å bytte ut noen av litermålene mine, for at de begynner å bli ganske skitt, så jeg ser ikke hva som står på dem. De neste to tingene har ikke noe med kjøkkenet å gjøre i det hele tatt, men det var to putetrekk som vi har kjøpt for at vi skal ha på putene her i sofaen, for å få en farge på dem i stedet for to. Og da fant Guro en sånn fin mintgrønn lyseblå farge. Så kjøpte vi en ballongvisp, det trengte vi, for det fant jeg ut her om dagen jeg sto og lagde mat og skulle gjerne hatt en sånn her, at det har vi ikke. Og det var liksom det som sto øverst på lista på IKEA her om dagen, var da ballongvisp. Neste som sto på lista vår er den her. Dere ser ikke hva det her er. Men det er en sånn magnetlist til å henge kniver på, som vi skal henge opp da på over kjøkkenbenken. Så kjøpte vi det settet her, det er sånne 5 boller med lokk, og det jeg synes er så genialt med denne her, er for det første så koster det bare 25 kroner, og for det andre så går alle sammen opp i hverandre, til og med lokka, sånn at du kan oppbevare den sånn i skapet. Nå har vi 2 sett med sånne, for jeg kjøpte et forrige gang jeg var på IKEA også, så nå kan de 2 stå oppe hverandre i skapet, og så har vi da 10 boller som tar null plass. Jeg fant de 2 formene her, det er bare 2 sånne små, runde kakeformer. Jeg klarer ikke å gå inn i en butikk lenger uten å tenke, video-idé! Og jeg så den nederste her ha litt sånn hjerter og sånt på seg, så det jeg tenkte var en Vlogmas-video. Så det var derfor jeg kjøpte den, kostet 25 kroner eller 29 kroner eller noe sånt for 2 stykker. Så jeg synes ikke det er så ille, pluss at vi elsker jo å bake. Så den blir jo brukt mer enn til den ene videoen. Så måtte vi bytte ut bakebollen vår, og da fant vi den her av glass. Og det jeg likte med den er at det er hellet ut på den. Så hvis jeg lager eggerøy eller noe sånt, så da lager jeg eggerøy til mange personer hvis jeg bruker den her. Revet ost, anyone? Eller revne gulrøtter hadde kanskje vært et bedre forslag, men vi trengte et nytt drivjern. Det som var fint med denne her, var at det følger med en sånn liten skuff som vi kan dra ut. Han er pakket inn i plastikk, jeg får ikke til å gjøre det nå. Så denne kostet 59 kroner, var det vel? Ja. På billigkroken så fant jeg den lykta her. Den er så utrolig fin! Og den kostet 50 kroner. Det er en sånn babyrosa farge, og jeg har ikke altså, jeg tror jeg vil ha den i stua, men jeg har ikke helt bestemt meg hvordan den skal få stå den enda. Men jeg synes han var kjempesøt! Eller kan du bruke en sånn lykt om natta? Til alle vandringene vi tar om natta. Ja, ja. Også i billigkroken så fant Guro disse bollene her. Vi har ikke noen ordentlige sånne dessertskåler. Vi har bare bollene som følger med til serviset vårt. Og de er massive. Og det er så dårlig unnskyldning for da å ta masse is. Så vi har kjøpt noen mindre, og som sagt så fant Guro dem her i billigkroken, de kostet 10 kroner stykket. Så da kjøpte vi så vi har til 8. Jeg måtte ha et nytt putetrekk til hotellputa mi. Jeg har et fra før, men når det skal vaskes, siden jeg og Guro ikke har tørketrommel, så må det henge og tørke, noe som vil si at jeg ikke får brukt puta mi. Og det er bare skandale, rett og slett. Så jeg måtte ha et til, sånn at jeg har et å bruke når jeg vasker det andre. Og da bare kjøpte jeg et svart et, for jeg har allerede et lyst et. Og da har jeg noe som går til det meste av sengetøyet jeg har. Så kjøpte vi også den her. Det er en sånn liten sånn
skålting som du kan ha kubbelys oppi. Veldig kjekt. Jeg tror det kostet sånn... Jeg tror det kostet 9 kroner. Ja, i hvert fall veldig billig og utrolig greit å ha sånn på bordet, sånn at ikke du får stearin på det. Kubbelys! I favorittlukta våre. Yes! Jeg kjøpte meg 2 stykker i Silly, men det heter jo de nå. Ja, det er selve lyset. Åja. Jeg kjøpte meg 2 av den oransje varianten, som er da apelsinlukt. Og jeg kjøpte, det her er jordbær, bringebær og rips. Og det lukter altså så utrolig godt. Og det kan da stå på den svarte skåla som Guro viste frem i sted. Ja. Det lukter så godt. Vi vil også bytte ut noen av de ildfaste formene våre, så vi har alt for mange, rett og slett. Pluss at noen av dem har fått sånne merker som ikke går bort i vask, uansett hvor mye du prøver. Ja. Så har de blitt sånn svarte merker på dem, jeg vet ikke helt hva det er for noe. Men vi har hatt dem en del år nå, så jeg og Guro tenkte, nei, vi kjøper noe nytt. Guro var liksom sånn, vi må kjøpe noen som kan stå oppi hverandre som passer, fordi at da... Da får vi liksom, da tar de ikke så stor plass i skapet. Så da kjøpte vi en ganske stor en, og en liten mindre en, og de kan stå oppi hverandre når vi skal oppbevare dem i skapet. Ja, og så kom jeg da med min som ikke passer oppi, så den får ikke stått oppi når vi skal ha den i skapet. Nei. Men jeg synes den her var så tøff fordi at den er firkantet. Det likte jeg. Egentlig bare rett og slett for at jeg har ikke sett det før. Men... jeg synes den er veldig fin, jeg da, så jeg bare, Guro, den må vi ta med, så... Og den kostet 29, ja. Den lille her kostet 39, og den store kostet 59. Det var det vi kjøpte på IKEA den runden her, vi må jo da tilbake og kjøpe stekeovnen, men da skal vi prøve å ikke komme tilbake med noe annet. Ja. Tusen takk for at dere så på, trykk liker hvis dere liker IKEA-innkjøpsvideoer, eller innkjøpsvideoer generelt. Legg igjen en kommentar om hva det er du absolutt må se på når du skal på IKEA. Jeg og Guro må alltid innom kjøkkenavdelingen, sånn er det bare. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!